Hvordan har dere forberedt dere til Birken? Nå er det på slutten av sesongen. Vi har gått mange renn før i år, men Birken er et av høydepunktene, så nå er det Vasaloppet foreløpig gikk, så nå har vi egentlig prøvd å få overskudd og trent litt i motbakker, sånn som det er i Birken. Har dere noen spesiell taktikk for å vinne? Birken er et spesielt løp, for da går det som i motbakke i starten, så det er alltid full fart, og så blir det ofte en klynge etter 12-13 kilometer, og hvis du ikke er med den klynga, da er du i hvert fall ikke med å kjempe om seieren, så for de aller fleste så er det ikke så mye taktikk, det er bare å gå fortest mulig første 15, og så må man liksom se når man kommer dit. Anders, du var syk under Vasaloppet, hvordan er formen nå? Ja, det var veldig kjedelig. Det var kjedelig å se på de andre rikskirene, så nå har jeg blitt frisk og trent bra i 4-5 dager, så nå føler jeg meg klar for skirene, så jeg gleder meg. I fjor satte du også ny løperekord, 2 timer 21 minutter og 34 sekunder. Har du tenkt å slå den i år? Det er veldig føreavhengig. Hadde det vært skirene i dag, så tror jeg kanskje det kunne blitt rekord for den som hadde kommet først. Nå har jeg meldt litt snø til i morgen, så jeg er veldig spent på med snø og vind, så jeg tviler på at det går så fort i morgen. Vi får se. Hvis det går bra denne gangen her, har du tenkt å delta neste år? Ja, Birken er i meg morsomt løp, så selv om det går dårlig, så tror jeg kommer tilbake og prøver å gå neste år. Anders, du har jo tidligere blitt anklaget for å bruke dop. Påvirker det motivasjonen din? Forrige uke var veldig mye styr, og det var veldig mye media, og det var mye andre tanker enn å gå på ski. Det er deilig å være ferdig med det, så nå har jeg kjempelyst til å gå på ski og glede meg til å gå Birken. Men hvorfor velger dere å gå Birken? Det er jo et innmari fin skirenn, og så er det med i den langløpscupen som i går. Og da, så Birken er et av de store høydepunktene i løpet av året, så det er et veldig viktig renn både for oss som løper og for laget. Tusen takk for at du kunne stille opp. Var hyggelig. Var hyggelig.